Hallo, portalmester! Velkommen til Skylands! En magisk verden full av vidunderlig eventyr! Og den som hersker her er den største og mest heltemodige keiseren som har levd, nemlig meg! År har plagsomme godtroende portalmestere som deg sendt de elendige skylenderne sine for å stoppe meg og hindre de herlige onde kreftene til mørket. Men nå er det slutt! For nå kontrolleres portalene, hver eneste en av dem, av Tam-Tam-Tam! Meg! Kaos! Og i tilfelle dere dyste mennesker ikke har funnet det ut allerede, så er det jeg som er banditten her! Vidunderlig, ikke sant? Men vent! Det er mer! Jeg har nemlig benyttet anledningen til å fange alle i hele Skylands som i det hele tatt har vurdert å hjelpe deg! Så nå som jeg kontrollerer portalene, stenger jeg deg ute fra Skylands for alltid! Uten Skylands å dra tilbake til, er Skylanderne dine bare de hjelpeløse lekene jeg alltid har sett på dem som. Så ha det på badet, posørmester! For alltid! Portaloverstyringsprotokoller iverksettes. Har du kommet deg gjennom ennå, Hugo? Er du sikker på at du gjør det riktig? Spektdanner er registrert. Portaloverstyring fullført. Utskytningssekvens aktivert. Fremkomstmiddelet åpner en sprekk til Skylands. Shark Tank. Undergrunnsglider. Cheat Grindere. Drill Missile. Supercharge. Ok, Skylander, jeg får deg inn på supercharge. Bensin på bålet. Under sporingsenheten min, jeg skal vise deg veien, men du må forte deg. Bruk gassen for å bevege deg. Og du kan styre med venstre spak. Hele portalnettverket er ustabilt og ekstremt farlig, takket være kaos. Heldigvis har jeg rigget sporingsenheten min til å stabilisere det. Dra på! Hvis det er stabilitet du vil ha, så kan jeg godt holde den. Flynn! Nei! Jeg mistet dem! Ikke gi opp, Skylander! Jeg prøver å finne signalen ditt igjen. Ja! Der har vi det! Tilbake på sporet på vei mot Skylands! Nå skjønner jeg det! La meg prøve igjen! Vent! Ikke gjør det! Opps! Portalen kollapser! Fort deg, Skylander! Fort deg! Ja! Greide Skylander, aktiverer visuell kobling for siste strekning. Visuell kobling, tilkoblet. Hurra! Jeg kan bare ikke tro at det der fungerte. Få se, få se.
Yes! Hei, sånn skarlende kompis! Hvis du trenger hjelp til å lære hvordan du styrer den greia, kom og snakk med meg. Kan vi få opp farten litt, tror du, Flynn? Slapp av, Callie. Seriøst. Jeg gir bare Skylanderen litt kvalitetstid med undertegnede. Oh, der er det en vakt! Oh, alt klart, Hugo. Hør her. Vi blir holdt fanget på et transportskip på vei til hvem vet hvor. Hei, det stedet jeg har hørt om. De er fantastisk guacamole. Vær stille, Flynn. Jeg prøver å matche målkoordinatene med cellen, skjønner du vel? Fort, vi kommer tilbake. Fort deg, du er den eneste som kan redde oss. Vær hilset, Fager. Dette er kapteinen. På vegne av den overopphøyde og superverdige keiser Kaos, vil jeg ønske velkommen ombord. Jeg er sikker på at oppholdet deres her kommer til å bli høyst ubehagelig. Shooter Terrafin. Zombier. Ikke la Money Bone komme unna med disse Skylander. Jeg vil ikke bli dehabilitert. Onde kabinansatte, prepare for cross-check and report. Det er Skylanderen! Vi er reddet! For at du reddet oss. Det er andre fanger på skipet som også trenger hjelp. Hugo har rett. Vi burde nok gjøre noe med det. Ikke sant? Fordi det er liksom sånn som helter som oss gjør. Bang! Det må være et hovedflaggskip som kontrollerer flåten. Hvis vi kan komme oss til det, kan det hende vi kan overstyre kontrollen og redde alle. Det høres fantastisk ut. Det gjør vi. Ok, Skylander. Vi går opp, tar oss en titt rundt og orienterer oss. Du må bryte deg gjennom låsen for å få oss ut av denne cellefløyen. Dette er en strømførende lås. Bruk venstre spak til å bevege gremlinen gjennom låsen. Sånn. Thank you.
det som skjer? Vel, Callie, hvis jeg kan komme med en ekspertuttalelse, så vil jeg si at den store, hodaktige greia spiser opp i vann. Dette er helt forferdelig. Jeg skulle ønske Mester Eon var her. Vent, det glemte jeg nesten. Mester Eon ga meg denne. Han sa den var til Skylanderen. Mester Eon? Vær hilset, portalmester. Hvis du ser dette, har jeg blitt tatt til fange. Og det jeg var aller mest redd for har skjedd. Takket være kaos er mørket tilbake. Og nå står Skylands overfor den største trusselen noen gang. Kaos har brukt kraften i mørket til å konstruere et ondt monster han kaller Sky Eater. For å bekjempe monsteret har vi satt sammen et spesielt lag med Skylandere som skal sitte bak kontrollene i en ustoppelig flåte med superchargere. Alle drives av de legendariske sprekkdannerne. De blitt sendt til deg, og du må bruke superchargerne til å stoppe kaos og mørke før det for sent. Lykke til, portalmester. Hvordan skal vi greie å stoppe både kaos og mørke uten Mester Eon? Ikke bry deg om alt det der, Hugo. Den Sky-greia kommer sannsynligvis til å spise oss først. Hva? Flynn? Hva? Jeg bare nevner det. Jeg mener, se på den da. Slapp av, Hugo. Vi fremdeles sammen, og jeg lover at vi skal finne en måte å redde Eon på. Men først må vi komme oss til flaggskipet og redde fangene. Eller hva, Flynn? Det høres mye bedre ut enn å bli spist, selv om jeg ganske sikker på at jeg smaker fortreffelig. Uansett, jeg med. Bang! Den skaterdingsen er så skummel at jeg nesten glemte at jeg var sulten. Vent litt, jeg vet hvor vi er. Det er spragleenga som blir revet i fillebiter. Se, det er noen som har problemer. Har du lyst til å gi en hjelpende hånd her borte? Vi klarer ikke å holde oss fast for alltid. Vi må gjøre noe. Du må hjelpe dem før de blir dratt inn i sprekken, Skylander. Dette er en dokk for landkjøretøyer. Du må bruke et landkjøretøy for å redde depokruet.
Ja da! Skylander! Thank you.
Terran Equalizer. Ta dem, Skylander! Bruk angrepsknappene på Superchargeren! Til fremkomstmiddelet ditt. Plukk den opp, Skylander! Den gir deg en ekstra dytt! Ja! Supercharger Skylander kan trykke på tilpassningsknappen for å tilpasse et fremkomst. Hightank-bitere. Lord. Terrafilm. Dette er spesialforutning. Det begynner å bli litt ustabilt her oppe, Skylander. Det er nok best du fort er tilbake til flåten. Fort deg! Møt oss i hangaren. Du finner den. Vi prøver å finne skipet vårt. Ja. Nei, skulle du ikke sett et eller annet nå? Ja, men dette er liksom biten Mester Eon pleier å ta seg av. Vel, han er i grunnen litt fanget på øyeblikket. Slapp av, jeg fikser dette. Skylandere av jordelementet er feitere i denne stunden. Eller kanskje det var høyere? Hugo, kom igjen! Dette greier du! Ok, da kjører vi i gang! Fremkomstmidler av jordelementet er sterkere i denne zonen. Bra jobba, Hugo! Versjonen min var bedre. Ja! Ja! Stikk og finn Callie og de andre! Skylandere av livselementet er sterkere i denne zonen. Skylander? Jeg heter Prong, James Prong.
Jeg hadde tenkt å prøve å få skipet til å gå saktere ved å tette igjen drivstoffpumpen, men jeg er litt usikker om jeg har så lyst til å svømme i oransje væske. Det skjønner du sikkert. Jeg skal si deg en ting. Jeg kan fungere som rådgiver mens du deaktiverer pumpen. Og ikke spryt på meg, er du snill. Høres det bra ut? Du må bruke et havkjøretøy for å utføre dette oppdraget, Skylander. Hvordan hun flørte med meg, eller hva? Men det er vel kanskje ikke noe å si på, eller hva? Åh, bare hold kursen, Skylander. Vi møtes oppe. Kapsler på nivå 316 er aktivert. Iverksetter utplasseringssekvens. Kompis, jeg visste at du kom til å greie det. Moneybones fightere går etter fluktkapslene. Vi kan ikke la han skade fangene. Du må bruke et flyvefartøy til å ta deg av fighterne. Du må ha et flyvefartøy for å komme inn i denne zonen. Det er fremdeles fanger på flaggskipet, Skylander. Når du kommer deg dit, kan jeg overstyre kontrollene, så redder vi alle! Full fart!
støvet for den total katastrofale dommedagsstasjonen! Ah, det en fin dag, Lemshax. Ja, Lord Chaos, du... Jeg mener, jeg vet at den drives av magien som den tar til seg, men... Er du sikker på at det meningen at den skal rive svære hull i himmelen? Hva det du prater om? Det klart jeg sikker! Det ikke bare hullene, sjef. Noen av de andre trollene har klaget. For meg? Hva sa de? Det fint! Jeg gidder ikke mer! Gjør dere klare til å tømme brakke B og C! Nei, nei! Ikke deg, sjef! Det handler om... Den greia. Hva? Ikke vær teit, Glemshanks. Det jo bare mørket. Ja, jeg vet det, sjef, men har du ikke lagt merke til at den har blitt ganske mye større? Pluss, jeg tror den overvåker meg. Da, du bare innbiller deg ting. Få tak i Moneybone for meg. Ja, greit. Moneybone på telefonen, sjef. Finn ut hvor de tok med skipet mitt før kaos! Jeg... Herren av din... Plutselige og vidunderlige avbrytelse! Du for sent ute med halvtimesrapporten om favorittfangen min! Lyder han? Ja da! Enormt faktisk! Den opprørske og kassaktige fienden din, Ion, svinner hen i cellen sin. Det ingenting som står i veien for vår herlige og velfortjente seier. Unnskyld, men du mener min seier, ikke sant? Selvfølgelig! Selvfølgelig! Så idiotisk av meg! Ja, det var det jeg tenkte. Greit! Fortsett, Moneybone! Kjenner du Glemshanks? Sånn tar man seg av lakkeier! Snart kommer hele Skylands til å frykte og adlyde meg, og så kan den velfortjente og vidunderlige epoken under Kaiser Kaos begynne! Der har vi det! Skylander Akademiet! Vi greide det! Og se! Der har vi Buzz! Skylander Akademiet pleier å være et sted der man trente opp super-ninja-kommandoferdigheter. Men i disse tider trenger folk et symbol på håp. Og det akkurat det vi skal være. Vi må holde oss i bevegelse og beskytte lyskjernen mot kaos for enhver pris. Fyr opp motorene! Jeg hadde aldri trodd jeg skulle se Akademiet igjen! Tusen takk, Skylander. Den har kanskje sett bedre dager, men Buzz har rett. Den Skylands siste håp. Det opp til oss å sørge for at alle trygge. Og når jeg inne på det, jeg får se å komme meg på jobb. Mester Eon sitter fremdeles fanget, og nå trenger vi ham mer enn noen gang før. Men ingen grunn til panikk. Meg sa at hun mer enn gjerne viser dere rundt. Thank you.
Nei, nå har jeg aldri. Du er et kjærkomment syn, Skylander. Som Hugo fortalte deg, jeg heter Mags, legendarisk oppfinner av 87 millioner unike ting. Ja, det er forresten et nøyaktig tall. 87 millioner. Bare slå det opp. Velkommen til det som er igjen av Skylander-akademiet. Kaos lot ikke være igjen så mye, men vi er offisielt i drift. Og nå som vi er mobile, kan jeg samle materialer for å gjøre reparasjoner og få stedet i gang igjen. Og vi greide dessuten å redde Persephone for litt siden, så hun er klar for å hjelpe deg med noen magiske oppdateringer. Ja, jeg tror i hvert fall det var det hun sa. Ja, det er aldri godt å si. Og jeg er alltid her for å hjelpe til, spesielt med tekniske ting. Hallo nok en gang. Jeg er glad å være for å danse med deg, få. Selv nå som det er så mye bråk og fare. Det du overfor står, større være enn noe som før har skjedd. Så du må være sterkere enn noensinne. Jeg være her for å hjelpe. Jeg kan gull gjøre til magiske oppgraderinger til alle Skylandere. Gjøre kreftene dine større. Og ikke bare her, nei. Alle steder du reiser, kan jeg også reise. Når det er mulig, kommer jeg for oppgraderinger å gi. Er du for en ny magisk oppgradering klar? Her kan du se alle oppgraderingene jeg deg kan gi. Fremkomstmidler også oppgraderes kan, men ikke med fenes magi, å nei. Bra det være at Sharpfin har kommet til øya vår for å hjelpe til. Her kommer han for å hilse på deg. Farvel, farvel. Er du for en ny magisk oppgradering klar? Hyggelig at du kunne komme. Jeg heter Sharpfin. Nyoppnevnt sjefsmekaniker for akademiet og deltids... hva skal jeg si? Lykkejeger, kanskje? Fremkomstmidlet du kjører rundt i drives av en unik sprekkdanner som kan lage en portal du kan bruke til å reise rundt i Skylands. Det tenker jeg skal gi gamle skallemann litt å tenke på. Jeg er ansvarlig for at alle fremkomstmidler er i toppform. Hva? Trodde du jeg gjorde jobben selv?
Alvorlig talt. Jeg har folk til å ta seg det, hvis de kommer hit med skipet mitt snart. Her kommer de. Skylander, jeg hører du allerede har møtt gjengen min. Dette er Fender, Socket og Clyde, det beste depot-crewet i hele Skylands. Og de er her for å hjelpe deg. Du kan oppgradere fremkomstmidlene dine når du ser dem stilt opp. Gå og snakk med depot-crewet mitt, Skylander. Du kommer til å like det de har å vise deg. Som du er ferdig med å justere fremkomstmidlet ditt, er det bare å sjekke ut resten av akademiet. Vi har kanskje fått oss en smell, men vi er fremdeles med i kampen. Og stikk og prat med Flynn når du er klar til å dra. Skip ohoy, Skylander.
Håper du likte omvisningen på akademien. Max lovte meg en guacamolebar i kafeterien. Det er nok bare en av fordelene ved å være meg, det. Helt sant. Max har masse på listen sin som har høyere prioritet enn at du skal få deg noe å spise, Flynn. Og det har vi også. Vi vet fremdeles ikke hvordan vi skal finne Mester Eon. Jeg tror faktisk jeg har funnet noe. Det går rykter om at det er en magisk drage på himmelskraperfjellene som kan finne hva som helst og hvem som helst i hele Skylands. Det eneste han trenger er en eller annen personlig gjenstand fra den vi leter etter. Det er supert, Hugo. Men Mester Eon er en ånd. Alle de personlige eiendelene hans ble borte for mange år siden. Det er ikke helt sant. Det er mulig jeg greide å redde en liten ting. Jeg har sokken til Eon. Ja, for det der er jo ikke rart i det hele tatt. Jep, jeg trenger ikke mer informasjon om dette temaet. Ok, greit. Det er vel det beste du har på lager. Er du klar til å dra til himmelskrapefjellene for å finne denne dragen da, eller? Disse brotroll guacamole igjen. Oi, en ekte Skylander. Velkommen til Himmelskraperfjellene. Vi ble nylig erobret av keiser Kaos. Og nå blir vi tvunget til å tjene ham. Jeg mener, tjene ham og ville det. Med glede. Vær så snill, hjelp oss. Uten noen som helst åpenbar forræders grunn, i og med at vi definitivt ikke planlegger en revolusjon, skal jeg fortelle deg at du må ringe med påkallingsgongen for å vekke dragen hvis du vil snakke med ham. Og redde oss. Supercharge! And roll. Shush, vi trenger ikke noen gong. Jeg kan helt klart vekke han herfra. Hei, skyblåser! Opp med seg! Finn, voksne! Oi, jeg skjønner hva jeg gjorde feil der. Skylander av vanndøde elementer sterkere i denne zonen. Witch Pitcher. Strålende jobb med å lage opp angrepet før du fyrer av for å skremme vettet av dem. Ikke gi deg. Så lenge denne alarmen fortsetter å ringe, kommer du til å fortsette å sende forsterkninger.
De storslåtte styrkene til keiser Kaos har forseglet portene som fører til tempelet. De åpnes bare når portgangen gjaller, og den oppbevares i deler av sikkerhetsmessige årsaker. Jeg kan ikke sette sammen portgangen uten at jeg får egne ordre om det. Men jeg har jo ikke akkurat ordre om å... Nei, men har du sett? Noen har satt sammen portgangen igjen. Merkelig. Hei! Du ikke en av de lojale soldatene våre? Slå alarm! Skylanderne her! Denne stien, men den bevoktet av de vidunderlige og mektige styrkene våre. Du må være superrask hvis du skal greie å påkalle skyblåsedragen. Noen må virkelig forte seg for å komme bort til gongen i tide. Lønningsdag! Thank you.
bulldozer-dragen drar til den andre siden av landsbyen. Best å sette opp forta. Wow! Du har nettopp forbedret portalmesterrangeringen din. Få tak i stjernestøv for å fortsette å gå opp i gradene. Skipene begynner å skyte! Pass opp! Skylander av magielementet er sterkere i denne zonen. Vise og vennlige styrker har blokkert de naturlige vanningskanalene under landsbyen og oversvømmet den. De sa noe om at de trengte en dag på spa, jeg vet ikke. Hvis en Skylander på heltemodig vis ønsker å drenere vekk alt dette vannet, er løsningen å dykke ned og fjerne det som blokkerer avløpet. Bare en modig og mektig Skylander ville våge å utfordre Keiser Kaos og rydde vekk det som blokkerer avløpet under vannet. Landsbyen er fremdeles oversvømt. Noen burde dykke ned og rydde opp. Ære være Kaos. Du må ha et havkjøretøy for å komme inn i denne zonen. Jep, det var akkurat som Flynn.
Jeg kommer! Du trenger ikke å spille tiden så den detter ned. Deg igjen? Dette er ikke noe morsomt. Noen må stoppe disse Skylanderne. Vakter! Hvor kom de fra? Du har kommet til tempelet. Disse onde drowene har fanget skyblåserdragen. Han kan ikke bli sittende med disse kjettingene på seg. Du må hjelpe ham. Skylandere av magielementet er sterkere i denne zonen. De angriper det hellige dragetempelet vårt igjen. Hvis det blir ødelagt, er det ingen som får snakke med skyblåserdragen. Du må stoppe luftangrepet, Skylander, og redde tempelet. Du må ha et flyvefartøy for å komme inn i denne zonen. Oh!
svære deiler, mesteren. Du lurer ikke meg med det der en gang til. Jeg vet det er deg, Skylander. Crush Crusher. Jeg sa jo at du skulle slutte å ringe med de gangene. Nå skal du få. Angrip! Tempelet til den fantastiske skyblåserdragen, som selvsagt er meg. Unnskyld meg, herr drage, men dette er alt vi har igjen etter mester Eon. Er dette nok til å finne ham? Merkelig. Det er en illevarslende stank her. Det var ikke meg. Mester Eon er fanget hinsides til levendes verden. I de vandødes land. Kom, jeg skal ta dere med tilbake til akademiet. Flynn! Ok, det var meg. Nå vet vi hvor mester Eon blir holdt fanget. Men det blir ikke lett å komme dit. Sprekkdanneren i fremkomstmiddelet ditt har en utgangseffekt tilsvarende 3,2 fantasillioner lynnedslag. Men for å komme oss gjennom den kosmiske sperringen og til de vanløs land, må vi få opp effekten på sprekkdanneren til 10 fantasillioner lynnedslag. Det er bare én ting i Skyland som kan generere så mye energi, og det er tordenlynet fra Cumulus-riket. Vi har sendt en melding til dronning Cumulus og bedt henne om hjelp. Men før vi kan gjøre noe, sa Mags at hun trengte å ta noen feltmålinger på fremkomstmiddelet ditt av sikkerhetsmessige årsaker.